I kanal 1 nu aktuellt fredag. Här i Sverigekanalen fortsätter Flexnäs att försöka övertala Sankte Per att släppa in honom i himmelriket. Ikväll hävdar han bestämt att människor kan förändras. Andre der som hadde gjort noe sånn som det der. Men nå er du vel fornøyd, hva? Men du kjørte alt på fortsatt, og du kjørte som et svin rett ut av svingen der. Skjønner ikke at du aldri kan høre på meg, det har du aldri kunnet. Altså på selve bursdagen min, da. Det er litt av en fødselsdagspresang å få det. Tusen takk, hjertelig takk. Drept på selveste dagen, tusen Velkommen, velkommen. Ja, dette var... Synnøve Olsen. Det er mannen min, Olsen. Han har akkurat drept oss. Ja, jeg klar over det. Kjørte ut av svingen, han, og rett på mannen og hunden hans. Jeg fikk sleng på vognen. Vær så god, bare stig på, stig på. Ja, en ulykke skjer jo så lett, så ta det roten. For ordens skyld, det er ikke noe alkohol med i spillet, vel? Ja, hvem er du da, tror du? Offret. Er du offret? Den påkjørte. Altså? Den skader litt. Er du det? Ja. Det var meg du kjørte på. Nei, det er ingen som kjørte på deg. Jo, hun kjørte av veien, også rett på meg og hundene mine. Nei, de kjørte på en statue av Roald Amundsen og hundene hans. Og det eneste mennesket de drepte var seg selv og ikke deg. Du prøver deg om igjen. Du gir deg ikke, hva? Det er ikke måte på din frekkhet, Flexnes. Men det er jo lov å prøve seg. Men du slipper jo inn alle andre. Du slipper kjeftesmeller og fyllekjører. Jeg er en engel, jeg, i forhold til de der to der. Er du? Ja. Jeg tror du måtte forandre deg svært før du kunne bli noen engel, Duggen. Ja, men slipp meg inn, skal vi se. Forandringen inntreffer momentant. Nei, det gjør den slett ikke når det gjelder deg. Det skal nok større ting til før du forandrer deg. Og mennesker forandrer seg hele tiden, jeg. Gjør det? Oi. Jeg har et eksempel på det. Nå skal vi se. Ja, kan du knipse, for jeg er skadet der. Se der. Ja. Ja, her har du meg igjen. Ja, og hva skal det være? Ja, hva skal det være i dette været? Ja, det er grisveit. Ja, det er sannelig litt av grisvei vi har fått. Ja, det er sannelig litt av grisvei vi har fått. Ja da, det er ikke bare der ute det er rotpløyte, det er her også, jeg. Ja, det er rart med det vær, eget. Da sparer du i hvert fall penger til blandevann. Å, hvordan det? Nei, du kan bare ta og slå whisky i glasset, så holde du ut av vinden, så får du bare is og vann i det, i blandevann. Helt gratis. Ja. Ja, det er sannelig kaldt for årstiden. Det er litt av grisvei vi har om dagen, gitt. Ja, det skal være sikkert. Ja, det skal være sikkert. Det regner fortsatt, altså. Det regner fortsatt. Ja, det er sannelig litt av grisvei. Jeg har sagt det for en uke siden, jeg. Det er mitt skjulte kapital. Ja, det er det, ja. Det er godt å ha en sånn liten reserve. Ja, den går ikke. Den går ikke. Den går ikke. Den går ikke. Den går ikke, den går ikke, og den går ikke. Den gikk hos meg. Du, det har jeg lurt på det. Hvordan er det du kan se det på flasker, at den går ikke, og den går ikke? Ja, det ser jeg på formen på flaskene, når det er originalvarer. Ja, men jeg har tatt av originaletiketten, jeg dampet dem. Ja, nei, mest. Jeg er skyldig deg 1,50 kr. 1,50? Ja. Hva vil du ha for det da? Du kan få en plastpose av meg. Ja, jeg synes du tar en litt kvikk tone om for meg, altså du skal være litt forsiktig. Ja. Husk på at jeg er en av de faste gode kundene her i huset. Ja. Og dessuten i dag er jeg storkunde. Du skal være litt varsom og ta den der tonen der, altså skal jeg bare si deg en ting. Ellers så kan jeg gå til konkurrenten, ja det kan jeg jo ikke. Men, vi kan da begynne med to korvett. To korvett, ja. Fem spesial. En og du i. Ja. En hel 60%. En 60. Ta to av dem.
2 eller 60? 2 eller 60%. Det er fest dette da. Ja, 2 60%, det blir 2 ganger 60. Det er 120%. Det er 2 hulm. Har du 2 hulm? Nei, jeg er redd for at vi ikke har 2, nå har jeg en 2 eller sjøvannsrom her. Er det noe spesielt merkeforbruker? Du tar den der vanlige, kan ta sånn husmorrom. Og husholdningsrom. Husholdningsrom her heter han. Hvit husholdningsrom, den, tar, ja. Den er billigst, er det ikke det? Det er den rimeligste vi har, ja. Det er ordentlig, jeg slår alt over på sånn originalflaske for å bløffe litt, vet du. Ja, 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 ja. Ja da. Ja, er det et slags jubileum, dette her, da? Dette her? Ja, ja, det er et jubileum, ja. Kan gratulere meg, det er 25 år siden jeg sluttet i marinen etter 18 måneder der. Så jeg kommer med de gamle guttene, vet du, de kommer på en liten sammenkomst hjemme hos meg. Det er da 3 av de tørsteste gutta som var i hvert fall i marinen, de årene der. Altså, der er ikke noe som spetter i glass, det skal jeg love deg til. Så hvis du er snill også, pakke alt det der, inklusiv panten, i en sånn, ikke sånne plastikkposer, du. Ta det i sånn ordentlig sånn disponentkartong, sånn at det ser ut som jeg er disponent i et firma som har firmafest, vet du. Her må jo støtte guttene, det skal bli en fenomenal dimmefest. Dette er ikke noe for skårunger. Her skal det drekkes, det er det beste. Jeg skal bare bort og kjøpe en posa pianetter også, skjønner du?